ungdomsmøti av Samfelagsstevnan. Vi får börja via synja en sang som heter Si herran takk, Arden, Filip og Levi kommer at börja möte. Och det är välkommen, kom sätt dig så tatt som de kunde, så tatt ett paddel och så får jag börja. Och synja väl vi. Det är välkommen att sätta dig.
Philip och Levi att börja mötet. Hej. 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 Tid. Hva du? Okej. Ja, välkommen till mötet. Ja, det är det så jag tycker. Och det är nästa möte, ungdomsmöte som vi har haft här. Och ja, det är en spännande skrån där. Så Filip. Nästa spännande jag skrån ja. Vi dackar sunt en sang. Og at når vi får nere paddelen, så får jeg synes jeg noe sannsynlig træt. Ja. Og så kommer Høgni Johannesen at Tala. Så. Jo. Gå gamle Høgni. Ja. Så det gleder dere nekk til. Og bønnerom. Ja, vi tar ett bönerum som är attast eller det ständer en stor bokstav attra och pojlar som pekar till bönerummet det är inte gott. Ja, vi tar snägger eller ja, lycka mycket. Så det fyller bara pojlen så finner det där och det är gott. Gott affär till till visst du följer det eller alltid gott affär att ta sig folk om det som händer innan nu ja. Ja. Og English translation is available at the entrance and behind the curtains. And for the Faroese songs that we're singing, you'll get a summary in English. Ja. Ja, det var det allt ja. Så nu får vi att synja, så? Jag vill be först. Ja, passar. Ja. Passar. För be. Gå Herre, jag ska bara tacka dig för att vi kommer vara i kväll här. Tack för så här fantastiska omstövningar och tack för det som vi möter oss om här Herre. Tack för att sån en gång är du kommit här och be om att du måste signa gång nästa gång som kommer in här. Tack för att du valde för att gå att dodja för oss. Be om att du måste signa till möte Herre. Tack för att du är styr mitt någon här. Vi vet hur som skulle be oss fram Tala och vittspår och andra ja, tack för att vi kunde tillbe till er. Amen. Amen. Så är det sin tjänare Kasanj. Yes. Tack för det var. Vi får att synja trudja sanger och vi kommer att tala och jag ber vi att synja du skapte mig och du är välkomna att resa dig kommer synja väl vi. Du skapte mig och du frälste mig så jag kunde jag i alloj vid kruiset här du visste väl och bjärgar i mig fast jag tillber till min god du gavst en så jag kunde få alloj och i mitt land du skapte mig och du frälste mig så jag kunde jag i alloj vid priset här du visste väl och bjärgar ju mig från steg jag tillber till min du gavst en
sånn så jeg kunne få av livet fram til min du gavst ut sånn så jeg kunne få av livet Høgni kommer at han har tale til dere, så ferdig å synge. Du skal ikke sture. Og jeg kan bare minne dere av bønarommet, som får være åpent alt kvöldet. Derfor er jeg være åpent med en tale ned. Så om tid har bruk for kan jeg be for dere, eller om tid har hodlene stille løt for dere selv, så jeg bare bruker hovedet til det. Synge at du skal ikke sture. Du skal ikke stura og ikke øftast nei. Han fire framom og kjenner tøyn og lei. Du eier vine Jesus, hver står han torska kan. Og du hjärsta brotten, ta kalla bärsta han.
sorger under som löva ner till svårja bäst och vinner och kaldar visa sig då minst till vinen Jesus först har han torska kan och erst du hjärsta brotten ta kalla bästa han jag vet att det ska segra och nå himmels strån där den kan komma min väg mot livet och sång jag vet att det ska segra och nå himmels strån där den kan komma min väg mot livet och sång Jag vet att det skall segra och nå himmels tron. Kvärt den kan komma min väg mot liv i Guds hand. Gjørs vel, Høgni. Okej. God kväll dit. Gott att vara beint. När vi ber en herre tack för vi kunde vara kväll för och vi kunde höra ordet. Vi bara ber om herre att och görs er öppen. Att du släpper att nämna vi och här så vid er och livslaj. Har vi då att tacka ordet till oss. Ber dig om herre. Låt oss komma från mer kväll, inte från tärfär. Ber dig om herre. Och i Jesu navn, amen. Orgus gjør det øyla greit at det er jo tvær veier. Det er bare tvær veier, og du må velge. En god med over Bibelen sier så leis, han sier velge det hverjon til å tjene, men er jo husmøtt, vi skulle tjene herren. Et annet vers sier så leis, han sier, jeg har lagt fyr deg og liv i Judean. Jeg har lagt fyr deg og liv i Judean, vel livet. Vel livet. Og Jesus står så eist om tvær veier, en som fører til livet, og en som fører til Judean. Så vi må velge, vil hæsa bor. Det er en trend til middelhøven der, tjukk flere år, til å lyse der livsgrunderlag ut fra tog som det ikke sikker på. Så en bok skal eite hvor ikke er kommunist, eller hvor ikke er kapitalist, eller ikke er kristen, eller ikke er ateist. Jeg får gjerne ikke av sånne kveld. Jeg får at komme inn og også til hvor er personlige, ikke velge seg leien her som årgods avgjøre måter. Hvor får jeg ikke til leien? Jeg har bare helt få punkter, jeg har nek, men jeg skal bare ta fyra punkter om det. Så hvor velger ikke ser dess leien som årgods avgjøre måter. Personliga. Och en grund är simpelt att hon helt slett. Hon var slett. Vi skulle säga visst inte lov för kon att Jörgen Jockon hon vill väck om 5 miljarder år. Till snackas vi skulle. Det näkas vi går leva vi, ja. Men att lov tar väck om 1 miljard år. Det är okej. Men så är det att en mentan ett samfälla tar bara 100 500 år. Det är stort. Man säger att hans samfälla är det. Det är om försvar. Allt det som du känner till i det. Eller så som du känner hemmen i det. Det är väck om försvar. Okej? Du är borsta, det ska väck. Tar allt brott av det som du känner till i det. Det är om försvar. Också det. Allt är konstant där i bröjting. Du kan inte spitcha löj på hjörna.
eller bara samfelag. Allt brøytes fra det til annan. Og du sjálfur, du tog av jeg vet ikke, 20 år, 30 år, 40 år, og her i middelen, det gonger rævlig kjøtt. Livet til spålarast det, jeg vil ikke skund. Jeg vil ikke her en sånn meg som drevet det til seg. Og livet gonger bare skjøtar. Og du kan snå lengt til løven. Du kan snå ødle malen. Du kan bytja så nekt til vil og vinne alt. Det er en rukan suksess. Du kan enda vinne allan heimen, sier Jesus. Det ber til. Det ber til. Men det fylls ikke vi her. Alt fylls ikke vi til at vi tøyene som du eldest, alt du eier blir en byra. Alt som du eier blir en byra. Du skal halda fast på det. Det er en byra at eier nekv. Ikke bare til, men mer du eier, mer fatagar føler du. Du får ånga det nok. Mer du eier, men i hevet. Et annet, altså du bygger og oppnær og skaper og eier alt her for gonger. Det er alt her for gonger. Du får ikke vite. Ikke alltid. Det er det som kanskje kommer arv etter det som spytter alt vekk til ett ting. Og det neste og atter får ikke, du har det glemt. Færen. Hatt det verleid. Hatt det som hentet meg for etter heimen nå. Annars så skjer det til at tunne sanser færre. Det vil si at sanser er njota, smatchen og sutja og høyra. Alt det her færre eisene. Til å misse det speklige. Alt som du nøyder i løtning, alt som du nøyder bak nå, kjøp det njota minne og minne og minne som tøyen færre. Husk om det. Alt som er deilig bak nå, fantastisk. Til å nøyde minne og minne som tøyen færre. Hvor er det? Det blir kjeiligt. Det blir åndsamt. Mer du opplever, minne nøkta da. Og det sørst ikke mer. Og det sørst ferier og gode mæter og tanken rydstøm og alt det er fer, det er for å tjea og trøtta det. Hatt det løyvet jokken. Det tror jeg vana vet. Nøkta ikke mer. Men det er minne fer, det er minne fer. Og sier såleis ena fer, har du glemt alt og alt er glemt til. Hatt det støvans vid er jo. Det senere stendet du bare omkom. Alt bare for gonger. Onker har sagt at vi feres alt mot noen åkjenton, heter det matsigan med over. Okra mal her i løyven noen, gledast og stortleika, enda mal tog til at distrahere okkom fra verleggene. Det her løyve, alt det som er godt, alt det som er stortleika, er faktisk bare en distrahering av tog som er en verleggene. Det her løyve, tror jeg. Hatt er heimeren. Hatt er heimeren. A sjálvmordsbrau, jeg er såleis, en som tog løyve til sjálvmord. Han skriver såleis, han sier, løyve er bare en søt kloakk. Jeg finner ikke nok, sier han. Løyve er bare en søt kloakk, jeg finner ikke nok av løyven. Det som er tøytning i løyven er at du er skapt til noe nekv hagre enn den heimen. En løyven er du er skapt til noe som er oforgengelig, noe som det er forgengelig nere, det ikke kan nøkta. Det er tøyt enda mal. Det tror vi leser at Gud har lagt anleggen inn i okkara gjørst, ja. Det er noe ut der som vil noe hagre. Og Bibelen avraker om ikke stagnere her nere. Det er viktig, ikke stagnere nere. Men suttje heimen som er nekv langre, løyve bare som er nekv langre fyr. Og fokusere og fyre deg sinne på at det som kommer, og bruke orskene tøyene nere, og på det er vi virne, hatt det ved tøytning. Og en er for rekat. En er for det rekat. Alt er nere lyga mykje. Vi er lever 30 år gammel. Vi vet ikke hva hendet da. Det er nøkter åndkjør om meg. Det er fyrt han veien. Og Gud hjelper meg, og det kjører jeg vi vil å fokusere. Alt forgenge, sier Jesus. Jesus som himmel gjør, skal forgenge. Og Gud tåser om alt univers, eller atomene, alt skal forgenge, alt fyr. Men vi leser eisen at universet, alt det her som vi tåser om bare nå, som forgonger, alt det her gonger ut fra en evig gode. Som alltid er og som er skapt det, som vil det. Han er evig.
Han avgör. Och det är han som ger det liv, anta, allt som är, allt som är. Och hatt det som helt, god helter. God helter. Och du är nötter till att vända fokus. Från det som förgånger, liv här, gör här, till det som för halta. Det som omgalent över. Kolosser 3:8 säger så läs, Paulus säger, sök det som oman för er. Sök det som oman för er. Tro att du som oman för er, inte du som man gör när kvui, men det förgånger. Du missar det. Det är en distrahering, syster. En annan orsak till att jag väljer, inte väljer dessleien. Hentan. Dessleien hon øyer mot liv. Jeg vet ikke hva du er til løtene. Det stender at vi kunne så på den måten at vi hesta øying. Ja. Jeg kan hesta øying med liv. Orgus lærte vi skapte min Guds. Hadde viktig med stil. Skapte min Guds. Det gjør akkurat like helt særligt. Glem ikke det. Det du skapte min Guds gjør til like helt særligt. Og da vi færer fra oss sånn her, da misser vi det alle virer. Og til det som samfunnet gjør i døven. At du misser det her, at du skapte min Guds, så misser du alle virer. Du misser enda virer for deg selv. Du blir ganske enda hæta deg selv. Du har jo kjeimer. Du fætter skulle verlig hatt det grunnleggjant. God har skapt seg i synare mynd. Man tar sig för att det var någon sjöan här man ville strujas för att få god ut ur samfällan. Och lättjang till Kristus trunna till att god måtte av tronen. God måtte av tronen. Människor skulle ta säter som god sitter. Alltså vi bygger ett samfälla, ett land utan god, ett gott land utan god. Ja? Och till man just nu är tutjenter. Men vad sker? Klappla Jesus vid ett offer. Vi gör ett offer. Right? Och klappla det innan vi offer. Jag styr någon. Jag har inte räge. Klappla ett offer. Utan god. Utan att säga min Guds blir vi till ett offer. Och så var det nästa blöja löjen och mera löjen och gottare löjen. Och det här var det ringt. Gott inne här var det ringt och ge öll skiltarna och så jag får att man öj ut öll andra. Right? Och jag lägger andra människor som så efter lägger med. Hade samflöjd det tid. Vet jag? Det är inte längre skapt för människor. Är en höna eller är en jour, en maskin eller vad det är. Sjötenstöv också. Det kommer här till att missa öll vir. Alla mening vi öll. Vi då omgås säga samflöjd som är så fullt av hjärta som är det. Som samflöjd det. Sådana harskape, eis i skolan, neitøkker, drap, salig sjuka, vånløse. Det er mer så ringt siden setten hans bare det. I Europa, som i det. Og det er langer, og langer, og langer. Og tøyer anden det, han vil kaos. Han vil kaos. Det er bare god, det er skapt okkon, eller at okkon så leis. Ja. Han er planer vi tar en øying. Og han vil at akkurat i sin år kan han merke liv opp til til myndene. Det er så viktig. Vi har skapte myndene. God har sett oss noen regler å fokusere. Og til akkurat beste. En regel er at du må ikke god å heve med seg god. Fokuset må være seg god. Så må ikke god å heve. Og mens til daren sier han ikke god er. Og god sier elsker meg øtlen til det hjerte, øtlen du hever. Og har du elsker noe annet, hva vet jeg? Det är god för grundläggande så går allt det. Så fungerar allt det. Den nästa är ans efter hur så ser det själva. Missist ta vecka turst skapter i människors farväl vid det själva. Let can go on grundvat för liv. Det är som Orgus lär rock. Att andra är för exempel en märka för liv. Också det. En märka för liv att vilja oppopulärt i akkurat tog, ja. Hvis du vill spela dig självan och välja dig självan
og släpp undan nekvar pøyno, nekvar trobeleikon, ein merkar for liv, ans etter hos det gjer. Hos kjøtt er, hos det fer fram. Ans etter. Og legg ditt fokus til orsk i tampersonen, elska tampersonen. Og minst latter at kærleik er ikke bare kjensler, det er viktig. Ikke bare kjensler. Kærleik er et tryggvår til endan, mot ötlun også. Men samfunnet som vi lever i det, det tolkar kærleik helt ærvis enn Bibelen gjør. Men Bibelen er kærleik et offer, jeg gjør meg sjølvan. Heimeren det lærer kærleik er bare en kjensla som skal nøkta med. Ja, så jeg elsker det så nekt, og jeg er fein, jeg kan beskyr det. Men da min kjensla vekk, så min kærleik er vekk. Det er så lest kjønabåndene knusast. Det er ikke kærleik. Det er en kjensla som skal nøkta med. Ja, så lest skiler heimeren kærleik. Orgos av er modig og sånn her. Og så er det annet eisne. Er beint. Halt det fra porno, halt det fra omoralitet, og så vi er her. Kør ikke ut så for temarhald i atjer. Lett ikke få temarhald i atjer. Ikke gyrnast, ikke være selvsøkjen, være nøkter, takksamor, ikke likva, ikke stjæla. Her så rævlig han ekv. Det er det som Orgos avlegger okken kvite. Det er en tale i Bibelen, det som vi kallar fjallapratikan, det er Matteus 5-6-6. Til læreren til Jesus. Og ta læreren snur seg om Guds er kristen, en som fyllt Jesus skal huksa og leva. Og det sier salarfrøyngar, det som er serfrøyngar, det sier hvis du kan liva fjallapratikana fullkomlig kvante, hvis du mekna det, så vil livet perfekt. Perfekt. Ikke endelig utan avbjørngar, det er helt annet, det er parster av DNA-et. Men det er et liv som verger det, fra nekvann lort. Ditt liv, ditt sinne, det er verger det fra bukten avgjøren. Hvis du lever det som Jesus lærer, til fullnar, så er det perfekt liv. Perfekt liv. Så det er ikke det som folk leit etter, som ikke er tryggvande, gosse får i et perfekt liv. Det er atlastans. Gud kan jeg brøyta mitt liv. Det er alltid ikke galt. Orgods. Så sier jeg som jeg vet, jeg vil ikke at her tog, jeg føler Jesus teker mitt fralse fra meg. Klart jeg må ikke drekke med fotland, drekke stoffer, eller ha sex her og der, jeg kan ikke det, det Jesus vil ikke det. Jesus teker mitt fralse fra meg. At høyre mengan. Er du sikker på det, ja? Hvis du tar seg folk om min altre, så snakker ønsken om det fralse. De snakker om det at de tog og skaivar avgjører, liv ble sintra, og de må leva vid sin avlengen og resten av liven. Hatt er fralse, som du husker om. Hatt er fralse, mener vi, skaivar avgjører, og de må leva vid avlengen og resten av sin liv. Det er det djupsår. Det er mer som jeg fyllt omkring netten, en som ikke tryggvande, men en som underviser i fysisk helse, og laverst. Han påstender at mætre vid eta er hamrande farligere vid det. Og at man legger dent og at det er okkar even nusla sukre. Og han sier, hvis vi eter sukker som gjør det, og fyller med sukre, det merker 20-30 år, sjuker. Hvordan det er flest er i kvart, 15 år, 16 år, her med lei, 20-30 år er sjuk. Da kan man sjuk der. Ja, det kommer av maten. Kreft, hjertasjuker, agrasjuker. Det er maten. Så han fyrir sving heim, han tåser om maten, om helse og sukre. Og så sier han at han er sånn framløve, nå kommer med til han. Og han sitter, ikke er bløy. Han sier, jeg har ikke hørst i 2 timer, tås som suker. Og jeg domte slett, sier han. Han spør, hvor er det? Han sier, det eneste gleden jeg har i løven, det som er veldig njøter i løven til sukker. Jeg snakker om kaker, is og alt mulig, sådant vatt. Altså, det er det som er njøter til sukker. Det er min eneste njøter i løven.
Jeg følte at du teker fralse fra meg. Jeg teker fra meg det som jeg njóte mest av øtlån. Sukker. Så sier jeg sånn her, har du hva det sier om sukker, om avlengene? Og jeg legger til et liv. Derfor gjør det sjukan. Og alt det som hender. Jeg minns det. Jeg vet det vel. Ok, sier han. Hei, du klarer 2 dager. Bare 2 dager fullkomliga utan sukker. Altså, nei. Han har ikke livet en chans. Ok, sier han. Hvis du ikke klarer, hvis du langt gjør nekka, som jeg legger til et liv, og jeg legger til det helse, så for å gjøre det sjuka, så for å gjøre det at det dør tullige. Hvis du langt gjør det, og du ikke vil nekka styrke, nekka ut her, at stekkes her i 2 dager, hvert frelse tæt er så fra tæt, og jeg sier vi til just at fylla det vi sukker. Vi sier i for det andalige, det tenker jeg, hvert frelse teker Jesus fra tæt, han bier til letja av at synda. Sjalt det stuttligt og beheiligt enn at hui. Hvert frelse teker Jesus fra tæt, han bier til stegga i synda. Og du ikke kast. Og du vet hvorfor her var alvorlige avlengar for ditt liv. Og til en medmennesker. Og til en familie i fremtiden. Og alt rekker rett. Hvert frelse teker Jesus fra til han blir til fylgja seg. Fullt og helt. Jesus sier at selv han sier sonen er kommet. Han sier kom for å se det frelse, det tok å være frelser av sonnen. Til fullnar frelser. Til flere år så jeg vet det, sier folk hvor jeg følger Jesus. Som å si, jeg følger Jesus, du er øttes god, jeg er bensje for god. Han er helt ok. Vi skulle øttes god. God er eisen kærlighet, man er eisen store god. Som å si, jeg følger Jesus, du er at jeg elsker Jesus, han er eisen godt, det er fantastisk. Og nå sier jeg bare, jeg vil ære god. Det er også med selv om bare nå, bare hvordan jeg føler det personlig, det er flere grunn til det. Det er det her. Jeg skal også for meg selv, praktisk. Jeg følger Jesus og kvitt her, det er godt for meg. Det er godt for meg. Det er gjør det gode ting vi med. Da jeg følger Jesus. Det er gjør vel med sal. Og mot sinne. Mot tjonaband. Mot heim. Mot helse. Det bjerger meg fra alle mulige ting. Da jeg følger Jesus. Det er en stor grunn. Det er simpelthen gjør meg vel. Da jeg følger Jesus. Jeg vet ikke annet råd som stått litt, men farlig. Jeg holder meg fra det kvøy. Jeg lett ikke meg selv. Jeg vil ikke se dessleiene. Jeg tar seg mange mennesker der som at de skriver avkjør. Skriver avkjør. Og de må heste avlengene. Synd gjør at her. Jesus vil frelse det. Bjarga der fra synd. En tredje grunn til jeg ikke velger dessleiene er denne her. Jeg har kostet gode og meteleneg. Jeg har kostet gode nek. To kostet gode og meteleneg. Vi sender i Bibelen at vi er dørst kjøpt. Tid er dørst kjøpt. Er til gode og like om tikkere. Og at ordet mystisk, du er så store god, altså hva sier det kostar hånden, hva merker det? Alt er fra hånden, alt kommer fra hånden. Hva kostar god til noe? David sier Salmon at han sier god, jeg så ikke alt du gjørst, og verset, og sola, og søtner som vi er her. Altså, hva det så er, altså, hvor hoksa to med god, jeg er ikke. Jeg er ikke. Og Gud sier at så elsker jeg god heimen, at han gav, at det står året, så elsker jeg god skaperen heimen, at han gav. At det er reella mystisk år, god djevenek, det kostar honom. Du er en elsker jeg det. Du elsker god heimen, at han gav sånn sin einborna, for hvert han i tror han skal ikke fortapast. Det er alle som har sendt med landet.
men ha evet liv. Det for nekv at ge oppe på det. Det for dorst at sleppa. Ja, det er også som kristendommen, hva god du gjørs, kan gjørs for meg, min trygg. Det for dorst bare så sleppa. Ja, fra latten. Bæsla til. Vi er vokst opp i en øyelig gåen samfunnet, ja. Alt snur seg om te. Samfunnet snur seg bare om te. Du får alt servera. Du får enda SO og stutning, ja. Ja, det er ikke vanlig stans. Nekker stans. Alt snur seg om te. Og det ofta skjer til at løyve til nøkta sånn at det gløymer god, ja. Til det gløymer god, tar ikke med kaos igjen. Samståndes. Ja, til løyve nøkta det sånn at det gløymer god, tar ikke med kaos igjen. Og jeg som sier, jeg tar seg mange som tog skriver avkjører. Her løyve er fyllon. Ja, ikke bli distraheret av heimen til tøytning. Lät ikke distraheret av heimen. For jeg er ikke lattelig om tøyna trygg. For noen år siden jeg leser en blæs som er utgivet av Open Doors. Det her var en basratt forresten, Open Doors. Det var ikke klemmet der. Er det veit? Ok, omkring Men det er basratt. Open Doors ser vi arbeid av at opplyse okkur om kristen rundt i heimen som er jøkna for fylking til det er kristen. Kristen som er i fangsel, som lever i London her, de har det ordet ringt bara til det er kristen. Og løtt er det 400 millioner kristen, nesten 400 millioner kristen, som opplever ætsøkt. 400 millioner som opplever åksle av ætsøkt. Det ble her det vittjør støvende av kristne i imenske person i India. Her det søker et kristne. Og her er nek kristen i India, og her er nek som blir av kristen. Rattelig nek, og tog for fylking. Og her var en familie som leser om. Fatøk, vanlig familie. Papen er omettelig sjuker, han faktisk er en dødjande. De har rønt alt mulig, de har rønt hindugodar, de har rønt sjukrus, de har ikke rykker, de har brukt alle pengene på han. Det er nesten fjerne heisen. Her er ikke vån, og det er fatøk. Og så hører jeg det kommer som noe goder inn. Altså noe goder er kommet til byen. Noe goder. Og han goder, han rykker. Han rykker. Han sværer, han høyrer oss. Så det er for bilen av goden her, og som du vet. Det har kjørt meg før, han er Jesus, ja. Noe godren. Jeg vet ikke om han. Det er bare Jesus, og han rykker omkring. Så det er for bilen av Jesus, det er ikke vidt om papel og frisk. Så han gjør det til for å leite meira, og det kommer til trygg, det blir kristen. Vi har lydet ikke om bøyplene, om kristendom, men det blir kristen. Og det er lydet fullstendig brøtt. Da du blir kristen, det som skjer til at Gud han ombrøyde det. Og vi lærte at du blir kristen, da er det nødje skapninger. Det er så varst åren er ikke mer. Det hender vi teimen. Ja. Men hva skjer så? Da folk finner det var sånn her, trobleikere. Og en morgen nå kommer en rikva falsk til huset. En rikva falsk, det kommer vi pinnen, og vi kjeten og tingene, og de simpelthen, de drev familiene ut, og de var smurde av. Alt familien, bøttene i eisene. Hvis du ikke nabo lät hun i grannar kom til ikke hus, 100 folk, og gjør det der. Og de får en mulighet, og de får vite at de er nødt til at da brekene her, nødja goden Jesus og blåa, testet vår avvar, etla verda verre for dere selv. Og de nokta, de har opplevd noe som de slett kan forklare. Papen ble frisker. Jesus brøkte dere liv fullstendig an, og de nokta. Nästa dagen så är allt skräller bara till huset här. Tvätt utanför huset. Stora bunch. Det nästa. Och nästa vecka är rävliga. Det var boka i dagliga av göttna. Det var all öppen. Kvinnor var nejteknar. Onkel var dripen. Onkel var fångsel. Jag läs mycket sådana server. Mycket sådana server från det bland ur Indien. Så sjokkerer meg at det var det her. Det går slett. Ja. Det går ikke opp. Det var verande kristen. Det valgte enda for at fire djevas folkene. Han tok det fire djevedammer. Det er søtt å vite av eiste ver som teifer.
Vi var akkurat som teg. Og i myrskenen. Og god frelste okken. Og vi vet eisen at god kan eisen frelsa teg. Og god for å bruke okken til det. At det kraft. At det kristendom. Og så ble ånden kristen. Og det var eisen i atsøkt på samme måte. Ja. Så skal jeg gjøre det. Det er for godt og for dårst å slippe det. Da. Folk er løtene. Dodja for det. Det er livet og det. Dodja for det. Jeg har flere søver. Jeg har tydelig at arbeid om at det er. Da jeg var i Pakistan for noen år siden, eller 23, da minns vi kom en bygd, litt bygd, og det møter her, og nå kommer mamma og pappa ved en litt jente, unga jente, 12 år gammel hadde jeg her, og hon var sjuk, sa jeg, hon hadde slanker ur kroppen, ingen maskiner som hun bär i håndene, jeg vet ikke hva var gale, og jeg fikk vite hon var deia sjuk, hon tidde sjukrusen, hon hadde funnet vidtjer, og han hadde maskiner var parstra vidtjerne, og fikk unga vite hva var avfatt, unga antoi. Men det som ikke er meningen min er det her, at jeg sier, hvordan hadde jeg råd til vidtjer? Det er ikke med førjen. Det er først sjukrusen, og alt for ordene, og det er gratis. Att körs Pakistan, du måste betala för allt. Och till dorst. Och till angerat till. Och så fick Sveriges, fick Sverige, en pastor ringde till mig. Och han tog sig med hela familjen. Han säger att det tog budgeten av sjukhuset och det var faktiskt en muslimsk rykmäver som betalade för vidtjärna. Inte en kristen. Men han kravde at de betalde atter pengarna. Vi renton. Vi høver renton. Det er fatøk. Det er mekniste. Og avtalen har jeg så viser at om det ikke kunne gjalda atter vi renton, så måtte alt familjen og ta bøtt, og etterkommer alt gerast træler, det er selv som træler. For resten av løvene. Men, sier han, hvis tid velger å vraka deg trygg av Kristus, hvis tid sier nei til Jesus og blir muslimer, så skal skulden være trygg. Hva gjør du nå? Som er kristen. Hva gjør du støvende her? Vi tar med i førgen, vi samler penger og sender div til det, så det kommer til å betale skulden. Det gjør du vidt. Han har løy som mange kristne til livet, nekker stanns i verden til det. Fangsleie, til det punt, til misse hus, heim, familie, foreldre, bøtt, gjøres træler, og så vi er her, til å bare lykke av reka Kristus, til alt. Til alt. Pura simpelt. Bare si nei til Jesus, og alt at jeg stekker. Og du kan livet et normalt liv. Du er enda en hetja. Du er en hetja. Du er opplevd av målsatta. Hvis du rekker Kristus. Hva gjør du nå? 400 millioner kristne nærom. Standar vi her så vel noen. Hvem er vi enast av det? Husk på det. Men det er for dorst. Det er for deg virre. Det er vi virre. Og det er noe som er for å leve og dodja for. Om nei, jeg får ångre å gjøre mot lydlandskapen. Aldri. Så helt i dodja for Kristus. Stendig oppenberingen 12:11 at jeg elsker å ikke løse ut lykke til deg. Til å klare å missa alt for Kristus. Jeg må se kvart av her. Hva vil du til liv? Hva skal du oppleve? Liv er lattere her. Vi fettler ofte av frasting ganske. Onker spottar i okken, onker tere i okken, onker vi samkommer kanskje fornærmer i okken, og så er det just der, ja. Det er folk som stadar i vel og kvann det om det skulle være, og livet ikke. Her er det. Annie Herring, det var nok kjent Kristus sanger inn til fjersen, og motorhus ned hippie-miljøen. Hun var en kjent sanger, hun er veldig gaver, veldig måleggere, og så blir hun kristen. Hun blir kristen. Hun er alla möjligheter. Hon kan ha alla success och så blir hon kristen. Anna säger i den här samtalen, i en intervju, hon säger att Jesus talar till mig. Han säger, Annie, du kan stäva allt.
Du kan stava allt, du kan bli kjent, du kan bli högt älskad, du kan stava rydgjødømme, du kan stava veldig success, du kan ha allt som du ønsker og drømmer om, Annie. Etla at du kan stava med. Etla med. Det er ikke bare vi. Du er et vel, Annie. Du måste velja. Heimen etla. Etla med. Det er mange som har offret alt. Offre alt for Kristus. Jeg skal enda nå. 4 årsrutjen. For jeg velger ikke dess leiene. Her hon. Hon er unga endelig slagkraft av mitt liv. Hon brøyter ikke mitt liv. Vi er selvfølgelig det han brøyter ikke mitt liv. Vi er kommet inn av den kristna bådskapen. Människa, vi är fattlen. Människa är fattlen. Vi är skilt, vi är skilt från Gud, vi är förtappt. Vi lever en tillvaro här, vi inte upplever Gud, här konstant för modet som Gud har attla och till. Du får konstant i modet som Gud har attla till också det. Det som är gott för det. Du får ta vägen. Du tycker oucher, som kanske är stuttligare på nu. Men sen måste du hästa avläggarna. Inte bara heppet, men alltså det avviga. Och du utsätter för rejegods ändå. Ett vers i såleis ger till rejer att möta gode tøyn. Hatt jeg skaldade for åkken i det. Tøyn sint, nokkar sint. Måde god til ikke bare avlenger for løs og nu Men i tøy som kommer til det trøyne i Rom. Og du vil helst ikke møte god som en domare. Okay? Orgus lærer at det er rævligt at fettla i henter hens livande gods. Jeg vet ikke hvordan det ser ut, jeg aner ikke. At vet at god tar god dømer, tar god rattvis. Ta god dømer har rett til at døma, leser vi. Og nu er det opp til tog. Du kan stekke mot det rattvis av domen fra gode. Avlengen av synd, at du kan velja utveien. Nu er veldig atter, du kan velja utveien til veveren liv. Og til bare jøkken av Kristus. Jesus sier, veveren, sannleggen, livet, det kommer ånden til feiren utan vi med. Jesus kom inn i heimen, han levde mittelen nokken, 30 år, til størst mysterium. Han stedfestet hver av verden, gjør det stor under. Han lærte folk ting som de unge hadde hørt før. Han reiser fra dem deie. Det sjokkerer i heimen. Han gav sitt liv som offer for synd. Ja. Det stender god lært fettla Jesus skyldene, alla mina skuld, allt som jag har gjort, alla lorsene med livet, allt som jag ber på. Allt jag fettla Jesus och han sleier Jesus. Han knuste han av krossen. Det som offer ger, det tek dina synd. Tog kom Jesus. Han ber dina synd. Det är det samma som man färd domstolen och säger domaren, vi stäck här, vi rattar sökna. Jag har tidsi henne alla. Hans straff och på mig. Jag ber det där missbrott. Det är ilger. Jag har tidchattar. Jag har tidchattar här. Det är punst av krossen och säger han. Vi blår han för tikkon. Man ber alla hemsens synd. Det var det vi hantan. Jag tog där synd. Jag tog lorsna liv. Jag tog regner. Skulden stryka til valgte hatt og helter enn deg. Jesus kom nå en av årsøk til for å gjøre det fri. Så til fralse fra synd. Det som måtte gjøre han jo, det er simpelt, det er trykva at akseptera for Jesus hva han gjør det. Du måtte vende vi fra din synd til et ting fra deg selv, og du må gjøre det liv til Gud. Att det skal til. Sen at trygg og du skal være frelster. Vent vi fra myrskre til ljós, fra valde myrskersins, fra Satan til Gud, og du skal være rensaver fra syndsteder. Det sterske år. At det som vi bjøet her,
Orgens lærer god fra 4 gjør der, og han får rensa det, og han får gjøre det til han får gjøre det til et nytt menneske. Det er mulig å unge det hørste det før, jeg vet slett ikke. Kanskje det unge det vi har møtt før. Det unge det hørste bådskapen før, men han er vorlig. Ikke ferdig herifra som du kom. Du er i største vanta utan Kristus. Største vanta utan Kristus. Du kan være deg er sjukerbein nu, fysiskt og dødja. Du er større vanta utan Kristus. Next større vanta utan Kristus. Det er mulig du kan ikke møte alt løyv, du har bådskap med flere fer, det er ånga du tidser mot just nir. Det er samme tinge. Og du tør å komme i kveld, og bodja det for god, du sier god, bare fyre gjør meg, bare rensa meg, bare takk. Alt mot. Og du kan gjøre det kveld her som du sitter enda. Bak nu er løtt her. Det er løtt her, det gjør god til. Tøyt løy. Og så går hendet det gjørste. Knappt er det sånn heimer ikke alt å leve for. Så går det grunn der. Ja, du er noe mer. Du er noe som er beyond etter løyve. Etter universet her. Ta blir løyve verst. Vel at leva. Det er det størst. For en til, man god sikna en og kvann, og til folk som du kan tåsa vi, hvis herren og tala til tøyen. Du kjenner ikke Jesus kanskje, eller kanskje du kjenner Jesus, men ting er ikke helt ok til en løyve. Ikke for sted som du kom, det er viktig. Helst det er som døvom, heimen brøydes kjøtteløttene, hente øyne av ting, få tingene på plass, helst det kvelda, med muligheten er. Ok, ditt. Og god sikna deg og nødt, og sier bare amen. Hej. Hej. Ja, tack för Høgni. Och en overseer och skärmar bådskaper. Alla gott. Høgni nämnde just det att det är kvöld. Tack med Jesus. Vi lustar Janne via bönarum i Europa, och bönarum vi är nu uppe nu i pausen och ta sötan låten börjar. Og hvis du sitter her og ikke kjenner Jesus, så skjønner kanskje du budget det for hånden her som du sitter, men vi oppmuntrer oss når jeg ferdig i bønnerommet, jeg tar seg omkring om det. Og hvis du sitter her og kjenner, hur er en tunga kjensla, jeg kan ringa samvetsko, vars til at du ikke lever at oss for inn her og tar seg vi det i bønnerommet, et langt som du tror alle i dag. Ja. Och det gott Høgni. Jag kommer gärna gå fram när jag allvars lite och värsta huxon. Ja. Ja. Jag får bara det var stäcker då. På så ska tema. Och det var en dräcka mun så. Men det var en av bön. Här tack för det. Tack för att vi kunde vara här i Tjarnir och jag vill släppa, jag har møtt her på henne maten og takk for alt det som kom i kveld, som kunne møte kanskje onker første for, som ikke hørst om det her, men kanskje har finnet som tog som det bjød å møte, men nå kommer det første for at jeg har hørst bådskapen og skilja det som sagt her. Jeg beder om at du grubler inn til løy her ved sin anta og gjør det som kommer fram her, levende for deg og at jeg har brug for disse frelsene som vi har hørt som i det her som vi har finnes fra det her og at vi kommer til så vender vi her og kommer til trykva til og kommer til frelse her til dere enda mal vi har også møtene her og til dere største bøn her og ja, takk for det som ble sagt i det her at når jeg husker om når jeg arbeid på kan man si når
nek tankar sätter igång då rannsakande för och för mer kursfalt. Och ja, tack för det här, tack för ditt år, för att jag tog ge upp ditt år, vi kunde läsa och komma nära till här, känna till här och jag vill höra om att du dör för oss. Tack för det här, tack för frälsarna och ja, tack för allt här. Vi må signa dräcka måns vänner och det sätter lödna i såna här. Ja, tack för allt. Amen. Ja, så vi ett spårvers. Pausa på hållan timme. Pass på det, ja. Hållan timme. Så jag ni checkar hopbredd, men hållde nu inte skriver. Ja. Så hvis du bara prövar hålla det på klockan kom in här. Vi börjar med en sanjsta så. Yes. Tack när jag tänkte på det så. Vi tar